Hjertelig velkommen til studio direkte her fra Forum Scene i Bergen. I kveld så har vi fokus på Israel. Vi har fokus på de forfulgte kristne. Begge deler er brennaktuelt og veldig viktig å sette fokus på i vår tid. Vi får blant annet besøk av Anita Appeltun Sele. Vi får Grete Tangen Olsen, Margit Appeltun og Ole Lilleheim. Så det er mange spennende gjester som du kan glede deg til. Du får vite masse interessant her i kveld. Da har vi fått besøk av vår første gjest. Et ganske velkjent fjes, vil jeg tro, for de aller fleste. Hjertelig velkommen til deg, Anita Appeltun Sele. Hyggelig å være her også. Ja. Må du huske å bruke mikrofon? Jeg er ikke så vant med disse nikkene, vet du. Ja, du er jo tidligere stortingsrepresentant, og nå økonomisjef i Norge i dag. Ja. Og litt alt mulig. Som potet, sier jeg. Jeg gjør alt mulig i Norge i dag. Da. Men det er en takknemlig oppgave. Vet du, det var nettopp en redaktør av en annen kristen avis som gikk ut og sa at han fikk kjeft hver dag. Han hadde gått av også i disse dager, så kanskje fordi han får kjeft hver dag. Men i Norge i dag så blir vi faktisk velsignet hver eneste dag av leserne våre. Og der vet jo alle som jobber der at det strømmer på med telefoner og med helsinger på folk som velsigner, er så takknemlig og er så glad for at avisen finnes. Så det er en takknemlig oppgave å være i Norge i dag, selv om vi har våre utfordringer, og jammen er de mange, altså. Ja. Så folk er ikke så sinte på Norge i dag, det er mer takknemlighet. Ja, jo, at jeg tror at folk er sinte, men det er ikke de som ringer til oss. Altså, det er helt tydelig at vi har treffet en nisje i markedet, eller noen som savner noe som de ikke får andre plasser. Og der får de altså i Norge i dag. Vi sier jo da at vi taler der andre tider. Så det skulle jo bare mangle. Men det har vært en mangelvare at vi hevder de tanker som, vet du hva, i 1965 så var det halvparten av alle norske aviser som sa eller hevder den virkelighetsforståelsen, det hegemoniet kalles det ofte, som Norge i dag står for. Og halvparten av Norges aviser, sant? Og nå er det nesten bare Norge i dag, også den kanalen, da, sant? Så hevder noe av det samme. Så jeg tror at vi, mange er takknemlige fordi at vi finnes, og det opplever vi i hvert fall vi hver dag. Og nå oppfordrer jeg ikke folk til å ringe inn og kjefte, da, sant? Nei, for all det. Nei. Men tror du at avisene har beveget seg vekk fra folk, eller tror du at hele Norges befolkning har skiftet oppfatning om alle disse temaene? Nei, jeg tror at avisene har beveget seg vekk fra folk, men samtidig så har de dratt masse folk med seg. Og det er sånn at det er veldig vanskelig å stå alene og føle at du står alene. Og avisene har, altså det er en gigantisk desinformasjon som foregår. Det har gjeldt mange spørsmål, det har gjeldt det generelt kristne spørsmålet, det gjelder Israel-spørsmålet, ikke minst, sant? Så er det en desinformasjon som foregår, som gjør at det er veldig vanskelig å få motargumentene for vanlige folk, som ikke har tid til å lese seg opp på internett, som ikke har tid til å søke all verdens informasjon på all verdens språk, sant? For at informasjon finnes, men det er bare det at det blir ensrettet i Norge. Det er virkelig sant. Jeg skal fortelle deg da, at når jeg er ute i den store verden, og jeg er ute i den store verden både nå og da. Ja, visst. Ja da, jeg liker å være ute i den store verden, for eksempel i Amerika, men kanskje i Afrika også, eller Asia. Nå skal jeg ikke tro at jeg reiser rundt, for jeg holder på å funde denne avisen, og det kan være mye, men jeg er en del ute, og jeg har vært veldig masse ute som stortingsrepresentant. Og når jeg kommer til Amerika, store deler av Amerika, det er ikke sånn at alle tenker sånn som jeg som er i Amerika, men jeg er mainstream i mine meninger på store konferanser som samler ikke bare kristenfolket, men hele det konservative Amerika, og det er halvparten av Amerika, minst. Sånn? Ja, for eksempel når det gjelder abortspørsmålet. Ja. Kan du si litt om hvordan situasjonen er når det gjelder da i USA? Ja, det er helt underlig. Nå har vi hatt 18, tror jeg, det var 19 republikanske presidentkandidater. Alle de presidentkandidaterne, på tross av at de kanskje ble litt for mange
for Amerika sin del, så skulle jeg ønske at vi bare hadde hatt en av dem, hvilken som helst nesten, på norsk jord. Fordi at de taler klart, og om det ufødte barn, så taler de krystallklart. Jeg tror ikke noen politiker i Norge, kanskje med unntatt av meg selv, men, så har noen ganger sagt så klare ting i den offentlige opinionen som nesten alle, nei, alle disse politikerne på konservativ side i USA gjør. Og det er fantastisk for et ja til livet menneske som jeg til å oppleve da, at de ser barnet som barn, og barnet under mors hjerte som et menneske som har rettigheter. Og som jeg ene sa, at det første jeg vil gjøre som president, det er til å erklære det ufødte barn som en person, og som en person så har de alle rettigheter som andre personer i Amerika. Det er selvsagt, sånn. Det er selvsagt, det er sånn det bør være. Det er selvsagt at sånn det i realiteten er, men vi må bare gjøre den erklæringen. Sånn at kristenfolket i dette kjempesvære landet USA, de står på og de tror på at de kan vinne kampen. Ja, men hvorfor de kjente å gjøre det også. Hvorfor tror ikke vi på det i Norge? Der må vi gjerne spørre om, kanskje på grunn av pressesituasjonen. Når du kommer til Amerika og ser på TV da, så kan du svisje. Du kan få NRK, du kan få TV 2, og du kan få alle de venstre radikale kanalene der. Men der florerer av sånne Visjon Norge-kanaler og predikant-kanaler. Og du har Fox News. Og du har også en del aviser, og så har du alle snakkeradioene. Altså, så uansett hvor henne du er, så får du inn den stemmen som representerer deg. Og da tror jeg at det er lettere til å fatte håp, og det er det som er med Norge i dag. Altså, hvis du holder denne avisen, Norge i dag, så blir du glad hver fredag. Hvis du står for noe av det som man som kristen har stått for til alle tider i Norge, hvis du vil forsvare det ufødte barn, hvis du vil forsvare en hel Bibel, hvis du er glad i Israel og ser på Israel som Guds demonstrasjonsfolk, bare de tre tingene, sant? Så, og mange, mange flere, så blir du glad hver fredag når du får denne avisen, fordi at du får noen som forteller eller som støtter opp under det du mener, slik at du får argumenter til å gå ut i den store verden med. Men hvorfor har ikke sånne Norge i dag pressestøtte? Altså, er ikke det ytringsfrihet i Norge? Er ikke det sånn at man ønsker å ha alle meningene fram? Har du sett etter det programmet, ja vel, herr statsråd? Ja. Det er veldig mye sånn. For det første så var det sånn at vi hadde en statsråd som ville at denne avisen skulle gå inn. Derfor flyttet han pressestøtten som Norge i dag fikk av til Kulturrådet, for da visste han at der satt det en masse venstre radikale folk fra AKP ML desslike. Sånt, de satt der. Det er ikke sånn at vi tror at det var der som foregikk. Det er sånn at vi vet at det var der som var foregikk, for det var en KrF-er der som stemte imot, og det var en høyre-representant der som stemte imot. Men da bestemte de at denne avisen, slikt skal man ikke ha. Sant? Denne avisen var for dårlig. Den hadde feil standpunkt. Ja, for den offisielle begrunnelsen går jo på litt på det tekniske, at det er for dårlig. Ja, men det er jo bare tull. Men hvordan er det hvis man sammenligner med, altså nå er det vel rundt 300 aviser i Norge som har pressestøtte? Altså, jeg leser disse avisene. Jeg leser veldig mange av disse avisene, og jeg leser de ukentlig. Og det er bare tull. Det er bare tøys. Vrøvl. Men hva er grunnen? Grunnen er at vi forsvarte Israel under første Gaza-krigen. Det er jeg 100% sikker på. Man freser når man er på den ytterste venstre siden, og noen forsvarer Israels rett til å forsvare seg imot bomber og krutt som de gjorde under Gaza-krigen. Og da leste de avisen i 2 måneders tid, mens dette pågikk, og så møste vi pressestøtten. Men jeg må jo bare si at jeg var veldig forundret da, for jeg har jo levt i dette politiske Norge, og jeg synes at det var veldig rart at man tørte
å ta pressestøtte ifra en avis som Norge i dag, som er en del av, som en viktig del av ytringsfriheten, som alle jo lovpriser. Ja, for ikke det da som egentlig er hensikten med pressestøtten, at man skal få opp litt ulike røster? Det er vel ikke poenget at staten skal formidle et budskap til folket? Nei, man skal ha mangfold. Det er det som er vitsen bak pressestøtten, at man skal opprettholde et mangfoldig presse. En mangfoldig presse. Og det er få land, tror jeg, at pressen er så ensrettet, i demokratiske land i alle fall, som da han er i Norge. Og det er synd for folk. Men vi lever vi. Ja. Ja, de trodde vi skulle gå inn. De trodde det første høsten. De trodde det andre høsten. De trodde til og med tredje høsten at vi skulle gå inn. Men vi lever. Hva er det som gjør at Norge i dag fortsatt går fram? Selv om en har alle odds imot seg. Ja, for det er jo det andre delen, og det er det at vi har økt i opplag i fem av de seks siste årene av de kristne pressen, men også av pressen i Hordaland. Det er bare faktisk Morgenbladet og Finansavisen som har økt mer. Og vi har gått fram seks år på rad nå. Egentlig har vi vel gått fram 15 år på rad, sant? Men uten pressestøtte. Og det er jo Guds nåde, først og fremst, tror jeg, Guds velsignelse. Men det er jo også fordi at vi er annerledes, sant? Altså, det er jo en del som søker nok å få vidsyn. Og vi er en del av vidsynet. Jeg sier ikke at du ikke skal lese andre aviser. For det kan du godt gjøre. Men særlig hvis du leser andre aviser, så trenger du i alle fall Norge i dag også. Ja. Ja. Hva skal folk gjøre for å bli abonnenter på Norge i dag? Det er veldig enkelt. Ja. Og koster nesten ingenting. 99 kroner i måneden. Du kan kjøpe den for et helt år, og du kan kjøpe den for 2 år. Det var en som kjøpte den for 4 år på en gang. Ja. Men det går an til å kjøpe den for 99 kroner i måneden, og du kan ringe inn. Jeg er sikker på at Visjon Norge tar imot på også i kveld, sant? Og hvis du vil bli abonnent på Norge i dag, samtaler der andre tider. Men du kan også ringe til vår redaksjon, og du kan ringe direkte til meg. Og jeg vet hva telefonnummeret mitt, der kan jeg. 930-630-63619. Og da blir du abonnent så fort som bare det. Ja, ikke verst. Nei, men tusen takk for at du kom her til oss i studio. Ja, da har vi fått besøk en ny gjest her i studio. Og da er ingen ringere enn Grete Tangen Olsen, som er daglig leder i Exodus Nord. Stemmer ikke da, Grete? Jo, det er riktig. Du er en av de som står på barrikadene virkelig for Israel. Ja, takk for det. Det var hyggelig å høre det. Ja. Jeg har alltid vært interessert i Israel. Ja, du må fortelle, hvordan begynte dette Israels engasjement for deg? Da tror jeg meg må veldig langt tilbake. Da må vi tilbake til min bestefar, som er din oldefar. Ja, der fikk vi da fram også. Så ned i slekt er vi. Og han fikk et ekstra navn, han. Sånn et tilleggsnavn, der han bodde faktisk i det huset som du residerer. Han ble kalt for jødenes venn i Øygarden. Og han gjorde så mye godt, og han var en god bestefar. Jeg tror ikke du fikk se han. Du var ikke født så tidlig, du da. Men han var en så god bestefar. Og jeg tror på grunn av han, så hadde jeg et veldig godt gudsbilde. Jeg har aldri hatt problemer med gudsbildet mitt. For det at hvis Gud, Bibelens Gud, hvis han var så snill som bestefar, ja, da gikk jeg for det. Og Bibelen forteller jo det at Gud er å stole på. Han er langmodig, det var bestefar, og han var glad i oss. Og han feiret når staten Israel ble opprettet, som han hadde sett i Bibelen. Stemmer ikke det? Det gjorde han mer enn noen, han og mamma. Og faktisk så var jeg på den tid født. Og jeg kan huske altså den dagen. For jeg husker det at bestefar, din oldefar, han knelte ned, og han takket Israels Gud, og mamma, hun gråt og lo samtidig, og jeg som var så liten, kunne ikke skjønne dette her, at hun skulle le og grine samtidig. Men altså, skjønte det var noe godt, for det var noe helligt og fantastisk i stua. Og jeg tror det begynte der,
Og jeg vet ikke jeg om den Israels kjærligheten til hans bestefar og din oldefar, om de har gått ned i genene våre. Men jeg har jo fulgt generasjonene, så kan jeg også fortelle at hun som er styreleder i Norge i dag, hun, den bestefaren min og oldefaren din er hennes tippoldefar. Ja. Ja, vi kan jo tro på det at det går velsignelse i generasjoner, og det står vel også at den som velsigner Israel skal bli velsignet. Det er helt riktig. La oss tro på det. Men når det gjelder ditt for å si, profesjonelle virke, da, hvor tid startet det med at du begynte rett og slett å hjelpe jødene hjem til Israel? Jeg begynte egentlig for 49 år siden, så i neste år er det 50 år siden jeg begynte å skrive. Jeg skjønte det, at her var det noe helt gale med det som kom fra NRK og så videre. Jeg tror ikke TV 2 var på lufta da. Men i alle fall, det var noe som ikke stemte. Så det at jeg fikk jo en del kunnskap da, og så leste en del biografier der, av jøder, skrevet av jøder, og Golda Meir sin biografi blant annet, og jeg fikk stoff fra USA, jeg fikk stoff fra Danmark, og jeg fikk fra den israelske ambassade i Oslo. Veldig mye bra stoff, lerte det, hadde kontakt med informasjonssjef i den israelske ambassade i Oslo, og så fikk jeg skrive, da var det dagen, vet du. Skrev i dagen, jeg hadde en 25-årsperiode, så jeg skrev masse innlegg. Nå er ikke jeg, akkurat det er ikke min side da, skriver, men har du stoff å skrive om? Og hvis du har et brennende hjerte, så skriver du likevel. Så det var rett og slett den misinformasjonen om ja, Israel, så tente var, litt engasjementet. Det var den jeg reagerte på, jeg synes den var så. Og når jeg hadde lest en del stoff, så tenkte jeg, altså jødene her som skriver, de har rett, det er ikke NRK så rett. Og det mener jeg fremdeles etter 49 år. Og når det gjelder politiske Norge, så har jo da på en måte, altså i løpet av den perioden, hvordan har du sett at det har utviklet seg når det gjelder hvordan stemningen for Israel er i norsk politikk? Du, det har gått akkurat sånn som det står i Bibelen. Altså da går, det er to krefter faktisk. Det er den gode kraften, og så er det den som vil ødelegge. Israel er jo da, den som har fått behandling som er helt annerledes, som er totalt umoralsk sett ifra, sånn som vi mener er det moralske. Vi har noen andre lover og regler for Israel. De skal ikke få lov å beskytte seg, de skal ikke få lov å forsvare seg, de skal hakkes på, du ser altså skjedd i FN med alle resolusjoner. Det er den beste staten i, når det gjelder å styresette i Midtøsten av alle de stater så der, men hvem er det man hakker på det i Israel? For å si det enkelt og kort, så ser vi det at her har vært en sånn skjev behandling, og den har blitt verre og verre, og da bruker vi uttrykket antisemitisme på det. Mm. Og vi kan jo si at den antisemitismen, den har øket. Og da må vi inn på en annen arena igjen. Da må vi inn på den åndelige arenaen. Fordi at her skjer det noe. Hvorfor er det at antisemitismen øker og øker til og med etter Holocaust? 6 millioner mennesker som blir drept, og vi har vært rundt og holdt taler og foredrag og sluttet av med Holocaust skal aldri skje igjen. Men så skjer det her. Og det er akkurat som den politiske elite, de tillater det på en måte, de går i hvert fall ikke mot det. Så tenker du at det er egentlig ikke noen logisk politisk forklaring på dette, man må rett og slett gå til det åndelige planet for å forstå den antisemitismen og anti-israelismen eller antisionismen som vi ser i dag? Jeg tror nesten vi må over på den åndelige planen altså, for oss å kunne gi en forklaring. For det er ikke noe forklaring. Hvorfor er det et land og et folk som man skal bruke andre altså umoralske regler for, og så sier vi selv, jo vi gjør det så rett, og for oss er det om å gjøre og ha barmhjertighet, og vi har menneskerettighetsbestemmelser, og så videre. Men overfor Israel så skal vi bruke helt andre maler. Det er jo helt unormalt. Og det er oss ikke verdig. Det er oss ikke verdig. Men hvorfor er, for å si det sånn, fienden så besatt av Israel og opptatt av Israel?
Da tror jeg vi også må over til Bibelen og det som står der. For det at det skal nemlig skje noe etter i dag. Etter det vil komme i morgen neste dag. Så at utviklingen den går sånn som profetien i Bibelen sier. Det er det vi ser, og da er vi inne på dette åndelige. Så det er en åndelig dimensjon som hverken NRK eller TV2 hverken vil eller tror på. Men vi ser at det må være en åndelig situasjon som er årsaken til den utviklingen som har vært nå. Og det er ganske interessant for oss som tror på Bibelens Gud og tror på Bibelen. Og hele det konseptet. Men så Bibelen må få rett til slutt, selv om fienden bruker så mye energi for å prøve å stanse det som ordet sier. Du, Bibelen har fått rett til nå. Og det som er så interessant, det er at da skulle du tro at Bibelen vil også ta det siste stikket. Ja. Så det vil vi nok se. Det vil vi se. Det vil vi fremtiden vise. Og så har du, som jeg så vidt nevnte, du har også hjelpt jøder, blant annet fra Russland. Ja da, altså det er jo, nå har jo jeg vært med, jeg startet, var jo med og startet Hjelp Jødene Hjem, og så videre Exodus Nord, og det har jo gått over 20 år, det er jo nesten 25 år siden. Så det at i disse siste årene så har vi gjort ganske mye, og fremdeles så nå er jeg leder for Exodus Nord, som du nevnte, og vi har gjort mye når det gjelder nå å hjelpe de jøder som opplever krigen i østre del i Ukraina. Vi hjelper daglig jøder ut av denne krigszonen, og siden vi har denne her saken nå politisk med migrasjon og alle som kommer inn til landet vårt og over hele Europa, så er det at media er opptatt med det, men fremdeles altså, så har vi da denne krigen pågående, og den er ikke ferdig. Og de brev som vi får inn fra våre kontakter i østre deler av Ukraina, de sier at nå må vi bare hjelpe, for nå er det så og så vanskelig. Og vi hører ingenting i media, men vi får det inn derifra. Så vi hjelper hver eneste dag, og vi har nettopp fått et fantastisk takkebrev. Ja, det får vi. Vi får hver måned så får vi skikkelige rapporter, og vi er glad for vi kan få hjelp. Så det er det. Samtidig så har vi jo et ståsted i Israel da. Hvordan reagerer jødene på at kristne vil hjelpe dem? Altså, nå har jo dette pågått over mange år, men har de alltid vært mottagelige for å få hjelp fra kristne? Du vet at det som jeg i hvert fall opplevde, det er det at når du hjelper folk med penger for at de skal kunne greie å få sine papirer og få komme seg ut fra en vanskelig situasjon og så over til hjemlandet Israel, så har det jo vært veldig, veldig bra, og de har sagt hjertelig takk. Men når de hører det kristne som bak, så får det en annen valør, denne takken. Da er de ekstra takknemlige og sier, er det virkelig kristne som står bak? Vi har jo sett at Hitler, han hadde korset, og denne tragedien som skjedde under krigen, vi vet om korsfarerne på 1000-tallet, vet du, som dro til Israel, og de jaget jødene inn i synagogene, tente på. Vi vet om det som skjedde nå under inkvisisjonen i Spania, så jeg tenkte kanskje vi kunne snakke litt om. Og der var det jo forferdelige ting med ødeleggelse og drap av jøder og så videre. Og det var gjort med korset, altså i det kristne navnet. Det må vi være klar over, selv om vi som er kristne og vi bor i en kristen nasjon, så har vi glemt det, men jødene har ikke glemt det. Derfor så går det ikke an for kristne å komme ned og si, ja, men dere må ta imot Jesus. Vi må først vise de hvem det er vi er som kristne, før de er trygge på oss. Fordi at vi har gjort så mye galt i kristendommen, eller kristenhetens navn. Det er noe som er virkelig må ta alvorlig. Og så vet vi jo, det står i Bibelen at de to skal bli til ett. At jøder og hedninger skal få vokse sammen i Kristus. Er det noe vi ser tendensene til i vår tid? Ja, det er kjekt at du kommer inn på det.
Så fordi at det som jeg har lyst til å nevne akkurat nå, det er det at det er noe spesielt som skjer nå. Det skjer noe hele tiden. Og vi skulle tro at nede i Israel, der er det så galt nå. Ja, der skader de folk, og de dreper folk, og det ene med det andre. Men det skjer også andre ting. Jødene, de arbeider seg fremover. Nå har det jo kommet mange jøder. Det kom jøder fra 123 land siden 1948. Og det er nå over 8 millioner mennesker i Israel, inkludert Judea og Samaria. Men nå, og de som har kommet til nå, det er de som har hatt papirer på at de er jøder. Og de har måttet mange arbeide veldig mye for å få de papirene. Og der har jo vi som hjelper jøder, for eksempel fra Russland, fra andre østeuropeiske land, vi har hjulpet til med at de skulle få penger til å få de papirene. Og kanskje noen som absolutt ikke hadde papirer, de måtte dra til andre steder, til sine besteforeldres sted, for å kunne ta bilde av gravstøtten på en jødisk gravplass. For å kunne vise da konsul, den israelske konsul, så her, jeg er min bestefar og min bestemor. Hva gjør det? Jeg kan vise det, jeg kan bevise det. Men nå er det noe nytt. Faktisk nå i september så var det Knesset-medlemmer fra Israel, Beteino, det politiske partiet, så sa de at nå må vi gå litt videre for å få flere jøder til Israel. Vi må ta en kategori som ikke vi har vært så veldig nøye med å peke så mye på tidligere. Og det er den kategorien som kalles for Merano-jøder. Og hvem er Merano-jøder? Jo, de er også sefardiske jøder. Og hvem er sefardiske jøder? Jo, det er de som har bodd i Spania, Italia, området det området der. Og så vet vi om at de jøder som bodde i Spania, Italia, de ble utsatt for det som kalles for inkvisisjonen. Og hva er inkvisisjonen? Jo, i 1492, vi tåler litt historie her. Det tåler vi. Da skjedde det noe i Granada i Spania. Det var en voldsom eksplosjon. Og så var det noe som da, vet du, de måtte finne en syndebukk. Og hvem var det som var syndebukken i mellomalderen? Jo, det var jødene. Og da var det at kong Ferdinand og dronning Isabella i Spania, de skulle da prøve å forklare hvorfor denne veldige eksplosjonen skjedde i Granada i Spania. Det var paven i Rom og involvert. Og så ble de enige om at det måtte være jødene som ville gjøre et kupp eller noe sånt. Så da var de satte i gang altså og jakte ut jødene fra landet. Eller så sa de jøder som ikke kom ut fra landet, rømme ut, og det var ganske på timen. Vil vi skal gå over til den katolske tro, altså til den kristne tro, som da var den katolske tro. Det var mange jøder som dro ut. For eksempel så dro de til byer i Italia, blant annet Venezia, og der startet de med den første gettoen, den aller første gettoen i Venezia, i andre Tivorno, andre byer i Italia. Altså de flyttet over til Italia, de dro til Portugal, de dro til Holland, og så vet vi at Christopher Columbus, han var også jøde, Columbus er jødisk etternavn, han dro med et skip over til, han skulle egentlig til de vestindiske øyene, eller til India, så traff han på Amerika da, på veien bort. Så en av de som var med, det var finansministeren til kong Ferdinand. Han var jo også jøde, for jødene var gode i matematikk. Ja. Og de ble jo brukt litt forskjellig, både som leger, som paven var veldig forsiktig, for hans lege, han var jøde. Han ville ha jødene til lege, for da var han sikker på han hadde gjort det bra. Men altså, disse måtte rømme. Og fra Spania så rømte de også til Sør-Italia. Italia var da delt i to, med kongeriket Napoli i søndre del, og så hadde du nordre del av Italia. Og mens så var det
det skjedde forferdelige ting under inkvisisjonen, så var det det at i 1505, altså bare 7 år etter at inkvisisjonen var på en måte det verste de greide å få unna med å jage jødene ut av Spania, så tok Spania sødre del av Italia. Og alle de jøder som var flyttet til Italia da, på grunn av inkvisisjonen, da måtte de videre. Hvor henne dro de? De dro til Hellas, de dro til hele norddelen av Afrika, de dro oppover til Tyskland, de dro til andre av de, ja, til Storbritannia og så videre. For du vet at de måtte jo gjemme seg en plass. Og jeg tror også at de dro så langt med skip så de kom opp til Vestlandet og til Nordvestlandet, til Sørlandet. Vi vet ikke helt, men det kunne være veldig interessant å få snakket med noen norske historikere for å høre om det var noen som kom. Men kunne det være mulig å finne ut hvor alle disse har blitt av i dag, eller er det blitt mer eller mindre pulverisert? Det er spørsmålet. Det er akkurat det som er spørsmålet. Og så har jeg lyst til å nevne en annen ting også, så jeg hoppet forbi her. Vi går tilbake til år 70 etter Kristus. Fordi at da falt jo Masada, da tapte jødene, for jødene hadde oppreisen mot romerne. Og så var det at romerne ved keiser Titus slo ned opprøret, og så var det det at jødene ble spredt i år 70 ut til alle land. Hva var det videre Titus gjorde? Han tok 100.000 slaver, flotte unge jødiske menn fra jødeland, og så tok han dem med som galeislaver til Italia og til Spania. Hvorfor førte han de til Spania? Jo, det var for konen hans var spansk. Så delte de 100.000 galeislavene på 50.000 på de italienske havnene og 50.000 på de spanske havnene. Alle disse her jødiske menn, de, ikke, jeg vet ikke om alle, men i hvert fall, de hadde mulighet for å få seg en familie. Og de fikk en familie. Og så var det det at de hadde jo også med seg budskapet disse ifra Jesus. Fordi at Jesus, han hadde jo levd i jødeland. Han døde og ble korsfestet. Han korsfestet og døde og stod opp igjen i år 33. Dette her var i år 70-72. Så det, de hadde med seg historien fra Jesus. Og det er ikke utrolig at mange av disse galeislavene også trodde på Jesus. Ja. Men nok er det. Nå kommer vi videre til spørsmålet ditt. Ja. Fordi at hvordan i verden skulle de greie å vite, ikke sant, neste generasjon og neste generasjon og neste generasjon. Her kom de bort og fylte opp Sør-Amerika. De fylte opp mellom Amerika. De kom så langt bortover både til Grekeland, til Tyrkia og videre. De kom i alle nasjoner, står det i Bibelen. Og jeg tror Bibelen er en ganske god historiekilde. For det står det, kom i alle nasjoner. Men hvordan i verden kan man nå få greie på hvem som er Marano-jøde? Og så skal jeg introdusere ett uttrykk til. Det er Anusim. Anusim Marano-jøde, sier de nå. Og da, Anusim, det er et hebraisk ord som betyr å tvinge, tvinget. Altså, det var de jøder som ble tvinget under inkvisisjonen til å gå over til den katolske tro. Mange gjorde det for det å forberge livet. Klart. En del som gjorde det og måtte begynne å lese Nytestamentet, de så jo det at Jesus veldig gjerne kunne være jødenes messias. Og de var mer happy med det å gå over til og Nytestamentet. Men så er det det. Dette her skjedde jo i løpet av alle disse generasjonene ifra år 70, og så har du til 1500, og så snakker vi nå i år 2015. Hvor hen er de? Og da er det at Israel, altså stortingsrepresentanter, eller Knesset-representanter i Israel, spør, hvordan i videste verden skal vi nå greie å få fatt i disse Anusim Marano-sefardiske jøder? Ja, for da er rett og slett Israel interessert i å finne igjen disse jødene. Ja,
Og da kan, for disse kan ikke komme med papir. De kan heller ikke gå til en gravplass og så se om de kan finne her hvem er død for 2000 år, eller 1000 år siden her. Altså, og de er spredt, og de er farte, og de har flytt for livet mange ganger. Og da er det snakk om de kriterier som Israel og de knesset-representantene la til grunn. Det var etternavnet. Hvis du har et etternavn som er jødisk, eller du kan vise til et stedsnavn der man vet at her har det vært ganske mange jøder i sin tid, med en større plass der jødene holdt til, de holdt til mer, ikke nødvendigvis en ghetto, men de holdt samlet til i samme gate eller og så videre. Og så har de også en annen ting de ser på, og det er noe som er interessant for oss. Er de Merano-jødene, Anusim Merano-jødene, er de interessert i det jødiske språk, den jødiske kultur, jødisk dans? Er de interessert i Israel? Støtter de Israel? Er de interessert i at de skal gå vel med Israel? Og da er det, har du kommet ganske langt bort i de kristne rekker. Da kan du finne noen av disse etterkommere både i pinsemenighetene og i statskirken. Og dette her er ganske interessant. Så det er nå 1. september blir det spørsmålet her reist. Så dette er noe som foregår akkurat nå da i Israel, at just. Det kan bli mulig at kan komme tilbake opp i 60 millioner jøder, kan dette gjelde til sammen. Nå vet vi ikke om alle kan komme tilbake. De historikere som stipulerer at det godt mulig er 60 millioner jøder dette dreier seg om, som er etterkommere etter disse Maranos. Utrolig spennende. Dette her må du helt sikkert komme tilbake og fortelle mer om en annen gang, så vi får se utviklingen. Men jeg må få si at nå skal vi ha en konferanse i påsken i Negev, for det står i Bibelen at de sefardiske jødene skal bo i Negev, og da har disse her en italiensk historiker, Giovanni Melchionda, som spurte meg om ikke vi kunne ha en konferanse i Negev, for vi sitter med et gjestehus i Negev, og det skal vi ha i påskeuken. Så da inviterer vi alle sammen til å komme til Israel i 3 dager. Og der er professorer fra Universitetet i Jerusalem og fra Universitetet i Netanya som kommer med, pluss en del andre. Og det blir veldig interessant. Da er det at vi skal videreføre dette her med hvem kan komme og hvordan er det Israel stiller seg til akkurat dette. Så spennende. Da må vi bare ønske deg lykke til videre med alt det som du holder på med. Mange gjerne ilden. Så gleder vi oss til å få høre hvordan disse tingene utvikler seg. Da har vi fått en ny gjest her i studio. Og det er Margit Apeltun. Hjertelig velkommen til deg. Ja, takk skal du ha. Og du er altså da informasjonsleder for Shaare Zedek. Og Shaare Zedek, da er altså et israelsk sykehus. Hvordan endte du opp som den norske informasjonslederen for et israelsk sykehus? Ja, det er egentlig ganske spesielt. Men Shaare Zedek er jo et ideelt sykehus, som et jødisk sykehus, privat i Jerusalem. Og de har sånn informasjonsledere rundt i hele verden, og har kontor, og kontorer og sånn, egentlig en slags fundraising. Og jeg, det var jo litt utenfor min jobb da, til å være sånn. For jeg driver med grafisk design og journalistikk. Så jeg, det var ikke fundraising jeg hadde drevet med. Men det som var litt spesielt, det var at 2 måneder før informasjonslederen på Shaare Zedek spurte meg om jeg tar den jobben, så kom det en profeti. Ja. Så sa det at jeg skulle, om litt så skulle jeg begynne å jobbe med jødene direkte. Og Gud skulle føre meg inn i noe. Og jeg var veldig spent på hva det var da, for jeg jobber jo med mange ting som hadde med Israel å gjøre. Det har gjort i all min tid, skulle jeg si. Ja, for du har jo vært interessert og opptatt av Israel veldig lenge. Ja. På mange måter. På mange måter. Men ikke akkurat Nei, jeg har jobbet mest med kristne organisasjoner og
jeg jobber jo i Dagen og i Norge i dag også, som, så da var det jo også et naturlig felt, men også har jeg vært med i ulike organisasjoner som Norge Israelforeningen i Bergen og Hjelp jødene hjem, og jeg har satt i de ulike styrer og vært engasjert. Mm. Men ikke sånn direkte. Jeg har jobbet mest gjennom kristne organisasjoner, kristne som har engasjert seg for Israel. Men nå var profetien at du skulle mer spesifikt inn mot jødene. Ja. Ja. Og jeg var jo veldig, ja, jeg var jo veldig tenkt, ja, hvordan skal det skje? Eller da spiller ikke så stor rolle for meg, for jeg jobber jo mye med Israel. Men det var jo noe sånn, sånn var det. Og så ringte de, da ble det veldig forfer. Og så var det egentlig litt utenfor mitt felt. Og så, men på grunn av det, så sa jeg ja. Ja. Jeg tenkte, ok, hvis det er da du vil, Gud, så, så gjør jeg det. Ja. Fortell litt om dette sykehuset. Hva slags sykehus er Shaare Zedek? Ja, det er et ideelt sykehus. Det startet i... det startet vel egentlig i 1873 i Jerusalem. Og så begynte de med en klinikk, og så i 1902 så sto det, hadde de bygd opp et ferdig sykehus. Og det er et jødisk sykehus med jødisk... altså basert på jødisk etikk og på Bibel. Og det er litt å sammenligne kanskje med, du vet, mange kristne sykehus har vært startet i Norge, og nå er det kanskje bare Betanien og Haraldsplass, som igjen så har det, men staten har overtatt veldig mye. Men Shaare Zedek har beholdt sin frihet. De har jo en trygdekasse der som betaler driften, men investeringene og utstyret, det må de finansiere selv. Og det har de gjort ved å samle inn penger gjennom, hos jøder i hele verden. Da. Ja. Men også hos, blant kristne. Og nå, for 3-4 år siden, så var det meg. Det har vært en organisasjon, en kommitté som heter Kommittéen for Jerusalem Hospitalet Shaare Zedek, som ble startet av Arthur og Marie Berg og Kåre Kristiansen, og en gruppe av Arbeiderpartiet sine Israelsvenner på Stortinget da, i 1975. For da skulle de bygge et nytt, og så skulle de reise litt mer penger. Så det har gått sin gang den, siden den gang. Hva tror du, hvorfor er det viktig at kristne engasjerer seg i sånne ting? For dette her har jo ikke noe med evangelisering å gjøre. Hvorfor er det viktig å støtte opp om sånne, helt på seg, hverdagslige ting som skjer i Israel? Ja, det kan vi jo spørre om, og det er veldig, egentlig veldig interessant. Men, så jeg hadde jo kanskje reflektert på det, men i og med at det kom at Gud på en måte la en ferdiglagt gjerning, så tenkte jeg at jeg skulle gå inn i det. Og det er veldig interessant, for jeg tror... som den tidligere forrige leser som satt her før og har sagt, at vi kristne egentlig har noe å bevise overfor jødene. Hva er det vi kommer for? Vårt engasjement for Israel, det har vært veldig skeptisk, fordi at det har vært så mye tragisk opp gjennom historien, at vi må komme bare og hjelper de og velsigner de på deres mark. Jeg tror at det er Guds måte til å bringe oss sammen. Og det er veldig interessant, for jeg kommer jo inn på innsiden i Israel på sykehus, som er en veldig stor del, ikke sant, i det sosiale i Israel, og altså i helse Israel, og ser hvordan de jobber. Det er veldig interessant, for spesielt nå, i disse dager, så er det en knivstikkingsintifada som pågår, og det er veldig masse i Jerusalem, og det er veldig masse knivstikkinger og terror som skjer, og skaper veldig frykt og usikkerhet, og så får de inn på sykehuset, og de er i den tjenesten, ikke sant, og skal hjelpe og redde liv. Ja, du må fortelle, for at egentlig så hører vi jo hele tiden om at det skjer terrorangrep og
biler som kjører inn på bussholdeplasser, og dette her skjer jo egentlig hele tiden, men hvordan har det vært nå den siste måneden eller så? Hva er det som er annerledes nå? Det er jo akkurat disse her knivstikkingene, og vi har kunnet se det på YouTube, det blir lagt ut også. Det viser hvor man helt inntil når man går på gata, og så blir i løpet av et sekund så er hele livet forandret. Og du blir ikke trygg. Det blir en veldig sånn utrygghet i befolkningen. Jeg var der nede under løvetefesten i Israel, og så tok jeg en arabisk buss i Jerusalem da. Og da, når jeg gikk inn på bussen, så tenkte jeg, for da var det begynt at det var knivstikkinger, men så tenkte jeg at det går sikkert bra. Men du la merke til at det var en litt sånn anspent stemning, og de prøver å la livet gå videre som før, men det er klart at når ikke du vet om det er trygt å sitte på bussen, eller du går på gata, eller står og venter på bussen, at noen kan plutselig komme ut av massen og med en kniv, eller kjøre på deg, så blir det blir en usikkerhet og utrygghet i befolkningen. Og dette gjør jo Israel alt de kan for å motvirke. Men det er veldig tøft. Og det er veldig tøft når de kommer på sykehus, og de kanskje får inn både offeret og terroristen er skadet. Og de må jo behandle alle likt, og de må jo se mennesket i dette. For Israel forskjellbehandler ikke de arabiske og jødene? Nei, det er jo det som er den bibelske prinsippet også, at Gud er Gud for alle, og Gud har skapt alle mennesker, og at vi skal plikte og tjene alle mennesker akkurat på samme måte, uansett venn og fiende. Og det ligger i bunnen i dette sykehuset, da, som har, og det er egentlig i hele Israel, så ligger det i bunnen. Og da kommer de inn, men når de kommer inn der, så blir mange arabere egentlig veldig forundret. Jeg leste nettopp et sånt takkebrev som en mor som hadde født, en arabisk mor som hadde skrevet til sykehuset da. Fordi at når hun kom der, og hun mistet sitt barn da, det var bare en måned gammel, for de hadde en spesiell sykdom, men da sa hun at her når hun kom inn der, så var på en måte den konflikten eksisterte ikke innenfor Shara Sedeks dør. Og Shara Sedek betyr rettferdighetens porter. Så det er, de har hentet det fra salme 118. Sånn at vi går inn rettferdighetens porter. Og da sa hun at nå får jeg tro på godheten. At det er, dere behandler oss, dere var som engler, og behandlet min datter på samme måten som den jødiske gutten som lå ved siden av. Mm. Og jeg kan tro på at det kan bli bra. Mm. For du vet at jeg er jo indoktrinert og propagandert veldig. Så veldig at de går ut og stikker folk med kniv. Altså, men den propagandaen som da foregår i Palestina, på merkelig vis, så virker det som at de har en åpen kanal som med tentakler ute i et propagandaapparat som er i Norge. For vi får gjerne høre at det er Israel sin egen feil at disse knivangrepene nå eskalerer. Hva tenker du om det? Ja, det er veldig forstemmende når du leser i avisen, og leste på nettet på Aftenposten, så viste de et bilde av en svartkledd muslimsk dame som kom gående, og så spurte om hjelp hos en sikkerhetsvakt, en jødisk sikkerhetsvakt som stod på gata, og han tok og hjelpte, og de stod og samtalte, og plutselig så tok hun opp en kniv, og så prøvde å stikke han ned. Og så står det i Aftenposten at dette her er liksom et sterke bilde, og voldsspiralen mellom jøder og arabere er økende. Det er helt feil. Det er helt feil, og det er egentlig så
jeg vet ikke hva de vil med det. Fordi at det er forskjell på å være et offer. Du er ikke en del av et voldsspiral hvis du blir stokket ned på gata. Nei. Det er ikke alltid feil. Så når de sier det, så er det mot bedre vitne. Eller egentlig så tror jeg at de ikke forstår det. De tror at det ligger en desinformasjon som et slør som gjør at folk, våre journalister, ikke klarer å se gjennom. Det må være det. Vi har nettopp feiret, markert Kristallnatta. Og det var veldig interessant foredrag med en som sa litt om hva som var grunnlaget for at sånt kunne skje. For da kom det på en måte, da slo det gjennom, og folk liksom ble forskrekket. Men så tenkte jeg at jødene må sikkert ha gjort noe galt siden de var så sinte på dem. Mm. Men på forhånd så lå det også den desinformasjonen, den undergravingen. Og den ser vi i dag, i hele Vesten i dag. Og det er veldig spesielt, og det er veldig, egentlig ganske skremmende. Fordi at det virker som vi går rett inn i de samme feilene. Det ligger åpent tilgjengelig. Man kan gå inn og man kan høre Mahmoud Abbas si at han ønsker velkommen hver en dråpe blod som blir spilt. Men ja. Dette leser vi ikke så mye om i vanlige medier. Det virker som det ikke går inn. Og jeg forstår ikke egentlig at man egentlig er litt mer redd det. Fordi at vi må ta i tur med alle sånne totalitære ideologier. Og det er nazismen og fascismen. Og den fascistiske islamismen, den som på en måte går ut og tror de gir Gud en dyrkelse med å stikke ned og drepe folk. Men en helt annen virkelighet som møter arabiske palestinere eller palestina-arabere, når de da kommer inn på et jødisk israelsk sykehus, så møter de en annen virkelighet enn den som vi kan lese om i norsk media. Ja, de møter en annen virkelighet enn de har blitt fortalt. Vi må forstå at de også er offer for denne desinformasjonen, og kanskje enda større grad, og har mye mindre tilgang på alternativ informasjon. Så når de kommer inn der, så ser de at det er noe som ikke stemmer her. Med det bildet de har fått fra sine ledere. Tror du det er mulig å bryte denne informasjonsmuren som eksisterer i dag? De begynner å krakelere, skulle jeg si, mye om. For det begynner å bli flere og flere arabiske røster, unge arabere, som sier i Israel og i arabiske landene rundt, som sier at hva er det vi holder på med? Så det er håp. Og Jesus, han er virksom i hele Midtøsten. Amen. Og det er jo den andre siden, også ISIS og disse er jo veldig virksom, og det er jo den ondskapen som råder. Men Jesus virker, det får vi vitne om ifra kristne i både Syria og Irak og Jordan og Egypt. Og til og med i Saudi-Arabia har de sendt beskjed om at vi trenger bibler. Så de har sendt bibler til sjeiker i Saudi-Arabia. Og der er det egentlig forbudt. Så det skjer noe. Så bra. Vi får si da at det er fortsatt håp, selv om det ikke er alt som er sånn som vi skulle ønske nå. Men du står på, det er mange som står på, og det er i hvert fall lover godt. Så da får du ha tusen takk for at du kom her til Studio Direkte i Bergen. Ja, i kveld har vi snakket masse om Israel, og det er veldig viktig at vi holder fokus på det. Men nok et annet tema som er minst like viktig, da er de forfulgte kristne. Og hjertelig velkommen til deg, Ole Lilleheim, i Åpne dører. Ja, takk skal du ha. Dere driver jo et utrolig viktig arbeid. Ja, det er sant, og det er et stort arbeid. Og støtter forfulgte kristne over hele verden. Broder Andreas, han fikk et kall i 1955, og Bibelen har alltid vært veldig viktig for broder Andreas. Og Gud bruker det når han kalte han, Åpenbaringsboka 3:2. Våkne opp og styrke den rest som er igjen før han dør. Og det var det som var begynnelsen til broder Andreas. I år så er det faktisk 60 år siden han fikk det kallet. Men da han fikk det kallet, så fikk han nå et løfte. I samme kapittel i Åpenbaringsboka så står det «Og se, jeg har satt foran deg, jeg åpnet dør».
Slik at broder Andreas sa at hvis vi skal kalle misjon noe, så la oss kalle det åpne dører, for det har Gud lovt. Og gi oss åpne dører inn til disse landene der som proklamerer at de ikke vil ha noe med Gud å gjøre. Og det har han virkelig gjort, så vi jobber i mer enn 60 land i dag der kristne blir forfulgt fordi de tror på Jesus Kristus. Og en av de åpne dørene som du har fått gå gjennom, som kanskje før var stengt, det er Kina, og du kommer rett fra Kina nå. Fortell litt om hvordan situasjonen har forandret seg i Kina siste året. Ja, Kina har jo gått ifra å være det land der det har forfulgt på det verste. På 50-60-tallet, og da kulturrevolusjonen kom på 70-tallet, så var det jo totalt forbudt å være kristen. Det var forbudt å ha bibler. Og vi opplevde at under kulturrevolusjonen så ble nesten alle biblene brent der. Og vi fikk også et spørsmål på slutten av 70-tallet, så kom de kinesiske husmenighetslederne til oss og sa det at vi trenger bibler. Kan dere hjelpe oss? Og da var spørsmålet om vi kunne gi dem 30 000 bibler. Og lederen vår i Kina, som på den tiden var broder David, han sa det at hvordan skal vi klare å levere 30 000? Vi har knapt nok levert bibler før det, fordi at det var så stengt. Og kineserne sa, hvis dere ikke vet hvordan dere skal gjøre det, så begynn å be. Og det var det teamet vårt gjorde, det begynte å be, og Gud åpenbart for deg at det skulle være en handelsmessig Shanghai, og det bestemte seg det at dit kunne forretningsfolk reise. Og det ble plukket 30 ledere i åpne dører som bestemte seg og meldte seg på den messa, og de reiste dit da med koffertene fulle av bibler. Og hvor tid var dette her? Dette var på slutten av 70-tallet. Og de fikk klart å levere alle disse biblene her, og de kristne i Kina sa det at fantastisk at vi har fått de 30 000, men faktum er at vi trenger 1 million. Og broder Andreas sa, 1 million, vet dere egentlig hvor mye det er? Ja, vi vet det er mye, men hvis dere ikke vet hvordan dere skal gjøre det, så be. Sier kineserne, vi vil be, og dere må begynne å be dere også. Og i den prosessen som foregikk da, når de ba, så var det noen som fikk ideen, og Gud plantet ideen at de skulle kjøpe seg en slepebåt, og de skulle bygge en lekter. Og det ble da gjort, det ble kjøpt en slepebåt og bygd en lekter, og det var en kaptein han bodde i. Og da var du med på dette her? Jeg var ikke med på dette her. Nei, fordi at jeg var i Østerrike og bodde der. Men det var et par av de kollegaene som jeg jobbet med som var med på dette her. Og du sier jeg kommer rett fra Kina. Og det stemmer det, på søndag så kom jeg tilbake fra Kina. Og da fikk jeg lov å være sammen med 6 av det mannskapet. Da vi var inne på samme stranda, hvor biblene ble levert 18. juni 1981. Og det var utrolig sterkt å få lov å stå der sammen med deg. Sammen med mange av de kristne som tok imot deg. Og de fikk lov å fortelle historiene sine. Og det som kom ut der, det var det at jeg sa at uten Gud så hadde dette vært helt, helt umulig. Så de som var med og smugglet inn bibler den gangen, de var nå nede igjen for å se? Ja, det er 6 av dem. Hvordan hadde landet forandret seg på de årene? Ja, det har jo gått, som jeg sa, til, fra å være et helt åpent land til å bli et stengt land til å bli et helt åpent land. Og på den natta, altså 18. juni 1981, så ble bibelantallet i Kina doblet, fordi at det var 1 million bibler 17. juni 1981, og 18. juni 1981 så var det 2 million bibler. Det ble doblet. Og jeg sitter her med en av disse biblene, perlebiblene som vi kalte det. Jeg har fått lov å låne med meg en av disse her, fordi at det er ikke så mange igjen. Eller, de er jo spredt rundt i hele Kina, men teamet vårt har en sånn bibel. Og når jeg var her nede, så sier jeg, kan jeg få lov å låne en bibel? Så her sitter vi med det vi kaller perlebibelen. Vi kaller det perleprosjektet, fordi at noen av de viktigste perler for oss, det er Guds eget ord. Så dette her er en av de 1 million biblene, og det var 220 tonn som ble tatt inn på den natta. Men det som da har skjedd er at åpne dører har jo hatt Kina som det største prosjektet som vi noen gang har hatt. Det begynte med 1 million, eller 30 000, 1 million. Og i løpet av de årene vi har jobbet der, så har vi tatt inn over 40 million bibler. Og det som skjer i dag er jo at i dag er Kina et åpent land, og det kan trykke bibler. Og faktum er jo det at vi har fått vite det i 1981, når kineserne oppdaget at vi hadde tatt inn 1 million bibler, så sier kinesiske myndighetene, dette må ikke skje en gang til. Og
det de bestemte seg for at hvis vi bygger et eget bibeltrykkeri i Kina, så vil ikke de vestlige kristne komme og smugle Bibelen inn. Da er ikke det behov for det. Så det var bedre. Ja, så i 1985, altså 4 år etter Bibel, eller smugleprosjektet vårt, så bygde de verdens største bibeltrykkeri i noe som de kaller Amity Press i Nanjing. Og det bibeltrykkeriet har trykt mer enn 80 millioner kinesiske bibler siden det begynte. Sånn at det begynte med en smugling på 1 million, så fører det til at det blir bygd et bibeltrykkeri i Kina, som gjør at i dag så er det egentlig ikke behov for å smugle Bibelen inn til Kina. Jeg spurte kineserne som vi var sammen med, hva med i dag? Så smilte de seg, i dag så kan vi kjøpe alle Biblene som vi har lyst til. Vi kan skaffe alt, det er ikke umulig å få tak i Bibelen i dag. Så Kina har snudd helt rundt, og i dag så er Kina et land der vi informerer om forfulgte kristne i Kina. Og det de også sier, kineserne, de ber. Og jeg må si at når jeg var der nede nå, dagen vår begynte 5. 5 til 7 så var det bønnemøte. Og det var flest kinesere, det var ikke så mange av oss, for vi er ikke så vant til å be, sånn som de gjør. Men faktum er at de ber, og vi ønsker at nå skal de få lov å se at den forfulgte kirke på verdensbasis trenger at folk ber. Og når jeg reiser rundt i Norge og forkynner sånn som jeg gjør, så jeg reiser ikke rundt for å samle inn penger. Jeg pleier å si det at vi reiser rundt og informerer, og for at kristne folk i Norge skal aktivt ta del i tjenesten på det forfulgte. Og den aktiviteten vi snakker om, det er bønnetjenesten. Tror du det er bønn og tilgangen på Guds ord som har gjort Kina mer åpent nå for Gud og for kristendommen? Ja, det er jeg helt sikker på, fordi at bare et halvt år etter Perleprosjektet så fikk vi et brev fra en ung kvinne, eller hvor gammel hun var, det vet jeg ikke, men en kvinne i Kina. Hun skriver i brevet at jeg har bedt om å få en bibel. Og jeg har lovt Gud at hvis jeg får en bibel, så skal jeg gå ut og evangelisere, og jeg skal ikke gi meg før jeg har vunnet 1000 mennesker for Jesus. Og den dama, hun fikk en av disse perlebiblene her, og et halvt år etter prosjektet, så sier hun, Gud er trofast. Jeg har ikke vunnet 1000, men jeg har vunnet 10 000 mennesker for Jesus Kristus. Fantastisk. Jeg tror Guds ord er det eneste som kan forvandle hjertet på menneskene. Mm. Og når vi snakker om det, så kommer vi også inn på dette her med det å forvandle. Vi ser hva som skjer i Syria og Irak i dag. Broder Andreas, han sa det for et par år siden. Vi kan ikke sende inn en alliert her inn til Irak for å forvandle deg. Det eneste som kan forvandle Irak, det er det ordet her. Dette er det som kan forvandle hjertet på et menneske. Og hvis du forvandler hjertet, så forvandler du tanken. Og når du forvandler hjertet og tanken, så forvandler du også handlingene. Og jeg tror at det er... Hvordan opplever situasjonen for Syrias kristne i dag? Hvordan har de da, de som er der nede? Nå vet vi at mange flykter til Europa og til andre land. Men hvordan har de da, de som blir igjen midt i disse vanskelighetene? Vet du, vi hadde nettopp besøk av en pastor, Edvard, fra Damaskus, og kona Rana. Det var blant annet her i Bergen. De forteller det at historiene kan vi nesten ikke fortelle. En av de siste historiene vi fikk på vår informasjon er en far som ble stilt opp foran Jehova til IS, og så får han beskjed om at hvis du ikke fornekter troen på Jesus Kristus, så kommer vi til å skyte barna dine, 4 barn. Og han ser på barna sine, og han fornekter Jesus. Han sier, ok, jeg fremsier Shadda, altså den muslimske trosbekjennelsen, å bli muslim her og nå. Og det gjør han for å redde barna sine. Så snur de til barna, og så sier de til deg, og dere også må fornekte troen på Jesus Kristus, hvor alle barna sier, det kan vi ikke gjøre. Og så blir faren stående der, og så ser på at alle barna blir skutt. Og vet du, at når vi forteller om dette her, så tenker vi, hvordan går det an? Og så blir vi sinte. Og så tenker vi som så at dette må vi må straffe deg. Vi må ta igjen på deg. Og egentlig går det gjennom den kristne delen av verden, så er det at vi må straffe deg. Vi må ta igjen. Men ingenting av det holder hvis vi prøver det mot Guds ord. På
For Jesus, han sier det i Matteus 5:39, at dere skal elske dem som hater dem. Dere skal gjøre godt mot dem som gjør vondt mot dere. Og Jesus kommer med kjærlighetens evangelium, og han sier også det at hvordan kan de som aldri har hørt Jesu Kristi kjærlighetserklæring, hvordan kan vi forvente at de skal elske når de ikke vet at de elsker selv? Men hvordan kan kristne i Syria så oppleve de grusomhetene der? Hvordan klarer de å elske fiendene sine? Vet du, det er ikke menneskelig. Vi klarer ikke å gjøre det i oss selv, men når Jesus Kristus får lov å komme inn i hjertet vårt, og han får lov å ta bolig i oss, så blir vi forvandlet. Som jeg sa til deg i sted, når han får ta bolig i hjertet, så forvandler han det. Han forvandler tankene, så forvandler han gjerningene våre. Så dette er umulig uten Jesu forvandlende kraft i vårt liv. Det er bare gjennom han og den hellige ånd at de kan klare å tilgi. Og det er det også kristne sier nå i Syria. Jeg sa det at vi har bedt om en vekkelse i mange, mange år. Men vi har ikke drømt om at det skal bli en borgerkrig før vekkelsen bryter løs. Men det er det vekkelse der nå? Eller tror de at denne borgerkrigen kan lede til vekkelse? Eller? Nei, de sier det er som å leve på apostelgjerningernes tid. Og det får ikke vi høre på Dagsrevyen i dag. Det hører vi ingenting om i nyhetspressen. Men de forteller om det skjer. Og pastor Edvard som var her, han forteller om at 60% av alle kristne har forlatt Syria. Det betyr at menighetene burde være 60% mindre på gudstjenesten. Men gudstjenesten er like fulle hele veien. Og fordi at nå kommer muslimer, de søker inn mot kirkene. Og de sier at dere ber til en levende Gud, og dere får å bønnesvar. Og de ønsker å komme og spørre etter Guds ord og åpne dører. Vi har jo et prosjekt inn mot Syria og Irak, der vi gir mat til de kristne. Og det vi også ser at de kristne, de gjør ikke forskjell på muslimer eller kristne. De som kommer og de som har behov, blir gitt til. Og det forundrer muslimene. De sier, hvordan kan det være så slik at dere gir til oss som egentlig behandler dere dårlig? Og så får de få lov å forkynne et kjærlighetens evangelium inn i hverdagen. Og så blir de dratt inn mot Jesus. Og Jesus Kristus, han kaller deg gjennom sin hellige ånd. Og det betyr også at vi som kristne, vi kan bare fortelle, vi kan dele evangeliet med deg, men så står det jo at den hellige ånd skal overbevise deg. Og det ser jeg også skjer i den muslimske verden dag, at folk blir dratt inn. Og så har jeg lyst til å nevne en ting til deg. Vi snakker så mye om Kina, om den kolossale vekkelsen som har skjedd i Kina. På 70-tallet og opp til 2000 så snakker vi om at det var 50 millioner mennesker som kom til tro. Men den vekkelsen i Kina, den begynte på mellom 1800- og 1900-tallet. Mellom 1800- og 1900-tallet så var det 1000 misjonærer i Kina. Og på det 100 år så kom 100 000 kineser til tro. Det betyr at hver enkelt misjonær vant en sjel per år. Slik begynte vekkelsen i Kina. Og når jeg lærte om det, så tenkte jeg, da er det håp for Midtøsten nå. Fordi det som skjer nå er kanskje at teltmakere, det ble snakk om Saudi-Arabia her. Jeg har vært i den delen av verden og snakket med teltmakere der, så sier jeg, noen snakker om vekkelse i Midtøsten, så sier jeg, vi som bor her nede, vi ser ikke noen vekkelse, men vi ser enkeltpersoner komme. Og det var det som skjedde i Kina mellom 1800- og 1900-tallet. En misjonær vant en sjel per år. Og jeg har tro på at Gud gjør noe i Midtøsten som vi ikke ser. Og det er vel også, så vi hører rykte om, at det er veldig mange som får en direkte åpenbaring fra Jesus, at han viser seg for dem i en drøm, eller at de blir ledet for forunderlig vis til kristendommen. Nesten alle muslimer som kommer til tro, opplever å ha drømmer, visjoner. Ja. Til og med når de bor her i Norge. Og det som jeg oppfordrer folk til, vi må ikke gjøre den feil i Norge at vi setter likhetstegn mellom islam og muslimene. Fordi at muslimer som kommer til Norge i dag, hvorfor kommer de? Jo, de kommer fordi de ønsker å leve et liv i frihet. De ønsker å leve et liv der de kan bygge en familie, slik at de kan ha fremtid og håp. Derfor kommer de. Og vi har fått en fantastisk mulighet i Norge til å møte disse muslimene.
med Jesu Kristi kjærlighet. Og jeg har lyst til å si at når dere får, hvis dere får muslimer i nabolaget deres, ta kontakt med dem. Og dere, hvis dere får venner blant disse Midtøsten-folka, så får dere venner for livet. Ta kontakt med dem. Vær en venn. Og på den måten så vil jeg også begynne å spørre om troa di. Og så får du lov å være et vitne med livet ditt. Det er ikke alltid ordene våre som er det viktigste. Men livet som vi lever, at vi viser deg kjærlighet. Jeg vil oppfordre alle norske som har muslimer i sitt nærmiljø, ta kontakt. Og jeg skal si, jeg blir litt så skuffet, for vi ser at kristne tar ikke kontakt. De som tar kontakt med de muslimene som kommer, jeg bor i Stavanger, jeg er med i et internasjonalt kristent fellesskap der nede. Mange av muslimene som kommer, de sier, de har ikke vært der lenge før Jehovas vitne er på døra våre. Og de ønsker å fortelle. Og mange muslimer tar imot budskapet deres fordi de opplever en kjærlighet. Og jeg skulle ønske at vi kristne ser muligheten til å nå disse her med evangeliet. Ja, for hvis vi ser på vår historie, så har vi jo en veldig flott og sterk misjonshistorie, der norske kvinner og menn har gått ut og har vunnet land som har vært veldig mørke. Blant annet gikk de inn i Kina mens det var helt stengt. Hvor er denne djervheten i det norske kristenfolket i dag når det gjelder å vinne folk for Jesus? Når du sier det, jeg har vært forsamlingsleder i Stavanger, og jeg husker siste møte jeg hadde der nede, så sier jeg til folk at, vet dere hva, det er veldig lett å drive misjon i Afrika. Det er veldig lett å drive misjon i land som ligger langt vekk fra oss. Men i det øyeblikket vi får afrikanerne hit, i det øyeblikket vi får muslimene inn i våre byer, så tar vi ikke kontakt med dem. Og en av grunnene er at det kommer til å koste oss tid. Og vet dere, jeg utfordrer folk i Norge og sier, vil du bruke like mye tid på å vinne folk for Jesus som du sitter foran TV-apparatet ditt? Vet du hva? Det vil føre til at mange, mange mennesker kommer til tro. Og vi må være mye mer bevisst på hva er det vi bruker tiden vår på. Og når jeg reiser rundt og forteller om det broder Andreas som utfordrer oss, han sier at vi burde lese Bibelen en gang per år. Og de som ikke leser Bibelen sin en gang per år, det definerer broder Andreas som late kristne. Og da tenker du gjennomlesning? Han sier at vi burde lese fra perm til perm en gang i året som en bok. Og mange sier til meg når jeg sier det, oi, det høres enormt ut, for det er jo en kjempejobb å lese gjennom Bibelen. Men det kom over en bok for noen år siden i Nairobi, da jeg besøkte tvillingbroren min som er misjonær der nede. Da var det Jon Jøssang, en misjonær i Tanzania, som har skrivet det at det tar ca. 70 timer å lese gjennom Bibelen. 70 timer med vanlig lesehastighet. Og så sier han, og det betyr at hvis du leser 12 minutter per dag, så leser du Bibelen fra perm til perm på ett år. 12 minutter mindre enn 1% av dagen din. 1% av dagen er 14 minutter og 40 sekunder. Er du villig til å gi Jesus 1% av dagen din? Og du vil bli på forandret. For vi ser hva Gud har gjort i Kina. Og det gjorde han gjennom sitt ord. Og han ønsker å gjøre det i Norge. Er det sånn at vi som bor her i Norge, vi har hatt det veldig godt og veldig komfortabelt. Er det sånn at vi har noe å lære av de forfulgte kristne? Er det en annen type kristendom vi finner der? Ja, det er flott du spør. Fordi at mange tror at når vi åpner dør, vi reiser for å hjelpe deg. Men når vi reiser dit ned, så opplever vi at vi får mer enn vi kan gi deg. Og jeg husker jeg var i Egypt og snakket med lederen for Eldobara-kirka i Kairo, som ligger på Tahrir-plassen midt i Egypt. Og så sa jeg til pastor Menus, i Norge så er det ca. 14.000 som ber for dere hver dag. Så sier han, så flott Ole, men du skal huske på en ting, vi ber for dere også. Og dere i den frie verden trenger vår forbønn mye mer enn vi trenger deres. For vår forfølgelse gjør at vi søker inn til Gud, mens deres frihet gjør at dere trekker dere vekk fra Gud, for dere har ikke behov for Gud. Og jeg stod med tåre i øynene, så sa jeg, du må ikke slutte å be for oss. Nei, sa han, jeg skal ikke slutte å be, for vi er jo ett, sa han. Vi er samme legeme. Og det som vi også ser i Kina, det som, hvordan har de klart å holde seg oppe? Og vi har så mye å lære av, blant annet bibeltroskapen deres. Den lengten etter Guds ord, har vi kolossalt mye å lære. Og når jeg reiser rundt i Norge, så forteller jeg disse historiene, og det er egentlig et vekkerop fra det forfulgte,
til det kristne i den frie verden. De vekker oss, og vi de trenger vår forbønn og at vi skal hjelpe dem. Det får vi ett legeme. Om ett lem blir forfylt, så blir alle lemmene forfylt. Nå er jo da Norge og Europa som er på en måte kanskje da kontinentet der vi opplever minst vekkelse i vår tid. Tror du vi trenger rett og slett tøffere tider for at folk skal vende seg til Gud? Ja, det kan være en måte å si det, men det er ikke sikkert det. For jeg husker jeg var på et bedehus i Vest-Agder, og da var det noen damer som spurte meg, hva tid kommer forfølgelsen til Norge, sa de. Og da sier de at jeg tror ikke forfølgelsen kommer slik som vi snakker om, og det som vi ser i den delen av verden der vi jobber. Men så sier jeg, ikke forfølgelse, men forførelse. Og da ble damene sa, vi ble iskalde. Og fordi at Satan har to strategier. Det ene er forfølgelse, og det er egentlig mislykka. For du ser, der det er vekkelse, det er det landet hvor han forfølger. Men der han forfører, der går det tilbake. Og bare for noen år siden så ble broderen jeg spurt av en engelsk journalist som sa det at nå er det flere titalls kirker som er solgt til muslimene i England, og det bygges om til moskéer. Og så sier journalisten, er ikke det forferdelig? Så sier broder Andreasen, nei, det synes ikke han var så forferdelig. Og journalisten blir så overrasket at han holder på dette stolen, for hun sa det at, ja, men jeg trodde dere åpne døren, at dere er imot islam. Nei, sa broder Andreasen, vi er ikke imot islam. Og vi er heller ikke imot kommunisme, vi er ikke imot buddhismen eller ateismen. Men så smiler han, men, sa han, vi er for Jesus Kristus. Og den holdningen vi får i Jesus Kristus, vi er ikke imot noen. Men så sier broder Andreas, det forferdelige er ikke at de selger, at våre kirker blir bygd om til moské, men det forferdelige er at vi har full frihet i England og i Vesten til å forkynne evangeliet slik at vi kan fylle opp disse kirkene her, men vi gjør det ikke, fordi troen er blitt en privatsak. Da tror jeg at vi får avslutte med de tankevekkende ordene der. Vi trenger mer åndskraft. Vi trenger å gå tilbake til Guds ord. Vi trenger å forstå hva det er vi er kalt til. At vi tar vare på og er takknemlige for den friheten vi har, sånn at vi kan benytte den mens vi har den. Og forhåpentligvis vil vi beholde den. Da må du ha tusen takk for at du kom her fra Åpne Dører. Det var veldig kjekt. Og så sier vi tusen takk for oss her fra Forum i Bergen i kveld.